Velkommen. Vi skal nå se på noen regneregler for skalarproduktet. Skalarproduktet vet vi nå at vi kan få hvis vi tar to vektorer, for eksempel A-vektor og B-vektor, og tar prikkproduktet, eller skalarproduktet. Det gjør vi ved å ta lengden av A-vektor ganger med lengden av B-vektor, så ganger med kosinus til vinkelen mellom de. Og hvis da vinkelen mellom de var 90 grader, ja, da medførte det at kosinus til 90, det var 0. Og skalarproduktet mellom vektorene er da faktisk 0. Og det faktum bruker vi for oss å sjekke om to vektorer står vinkelrett på hverandre. Altså, hvis A-vektor er vinkelrett, står normalt på, bruker man ofte ord, eller er ortogonal med B, ja, da er de det. Hvis skalarproduktet av A og B-vektor er lik 0. Og det får man kun hvis vinkelen mellom de er 90 grader. Eller hvis en av de er en nullvektor. Så her må vi også forutsette at A-vektor og B-vektor er ulik nullvektoren da. Så hvis da prikkproduktet mellom A-vektor og B-vektor er lik null, og ingen av de er nullvektor, da sier vi at disse to vektorene er ortogonale, altså står vinkelrett på hverandre. Når det gjelder regneregler, så har vi også noen enkle regneregler her. For eksempel A-vektor prikket med B-vektor, kan vi endre på rekkefølgen. Det kan vi jo regne ut og se at stemmer, hvis vi ønsker det. Men her så ser vi om vi tar A prikket med B, eller B prikket med A, så skal vi da få det samme. Hvis vi har A-vektor, så prikker det med en vektorsum. Vektoraddisjon, B-vektor pluss C-vektor. Ja, da bruker vi også vanlige regneregler her. Vi ganger inn A-vektor i hvert av ledda, eller prikker inn er vel mer korrekt å si, slik at vi får A-vektor prikk B-vektor pluss A-vektor prikk C-vektor. Det kan være at vi har to parenteser som er prikket med hverandre, hvor vi da i den første parentesen har en A-vektor addert med B-vektor, og i den andre parentesen så har vi en C-vektor addert med en D-vektor, og så er disse to parentesene prikket sammen. Ja, da jeg tar litt farger her. Da ganger vi ut på vanlig måte. Vi må ta A og gange med hvert av ledda i den ene parentesen, og så må vi ta B og gange med hvert av ledda i den andre parentesen. Da får vi A-vektor prikket med C-vektor pluss A-vektor prikket med D-vektor pluss B-vektor prikket med C-vektor og til slutt B-vektor prikket med
D-vektor. Ganske standard regneregler her også. Vi kan også ha et tall, et reelt tall ganget med A-vektor, og så skal dette prikkes med et annet tall ganget en annen vektor, slik. Ja, da ser vi at her kan vi godt ta tallene og gange sammen for seg, og så ganger vi det med prikkproduktet av A-vektor og B-vektor. Jeg minner om at da er jo totale sluttproduktet i alle disse reglene her sånn, det er en skalar. Så i alle disse tilfellene her sånn, så ender vi ut med en skalar. Ok, det kan også være, skal jeg bare rulle litt grann ned her. Vi kan også lage oss vår versjon av kvadratsetningene her også. For eksempel hvis vi har A-vektor pluss B-vektor i A-en. Ja, da er det da bruker vi egentlig den regelen her da, bare at da har vi A-vektor pluss B-vektor i begge parentesene. Så da vil vi faktisk få A-vektor prikket med A-vektor pluss 2 A-vektor prikket med B-vektor pluss B-vektor prikket med B-vektor. Og når vi har sånn som det her, A-vektor prikket med A-vektor og B-vektor prikket med B-vektor, så er det en litt spesiell historie, fordi at vinkelen mellom, altså hvis du tar en vektor og tar prikkprodukt med seg selv, så er jo selvfølgelig vinkelen mellom de null grader. Det betyr at cosinus alfa er lik 1. Og da skriver man ofte A-vektor i annen på den måten man er, men det er altså lengden av A i annen, blir det da. Ja, vi kan ta A minus B i annen også. Det blir jo en slags kvadratsetning det også. A i annen vektor minus 2 A vektor B vektor pluss B vektor i annen der sånn. Så får vi vår versjon av tredje kvadratsetning, A-vektor pluss B-vektor, kalles jo for konjugatsetningen. A-vektor minus B-vektor. Konjugat betyr, jeg har sjekket opp, giftemål. Det har vi kanskje med at det er ulike tegn i hver parentes her. Og da er A i annen vektor minus B i annen vektor. Ja, det ble mange regler, men her ser man jo at dette er jo ganske identisk med regneregler som vi kjenner fra før. Det som vi husker på er jo da at prikkproduktet her sånn, her må vi også, alt dette her er prikkprodukter, og da er jo lengden av A ganget lengden av B, ganget med vinkelen mellom de på alle disse stedene her. Og sluttsvaret er alltid en skalar. Man bare minner om, dette er veldig godt egnet til å sjekke om
to vektorer står vinkelrett på hverandre, eller er det man kaller for ortogonale.